Neimen, neimen. Er du her i dag også, da? Neimen, så koselig. Kommer og titter på meg i dag på selveste julaften. Neimen, så hyggelig gjort, da. God jul! Ja, god jul! Takk, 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 takk. Ja. Ja, nå er du spent nå, ikke sant? Ja, det kribler vel litt i maven din nå, gjør ikke det? Jeg kan tenke meg det, ja. Du gleder deg vel til at julaften skal begynne sånn på ordentlig, ikke sant? Ja, ja. Det er ikke lenge til nå, ser du. Det er ikke lenge før en sånn liflig duft av jul begynner å bre seg utover hele landet vårt. Ja, begynner å lukte. Det lukter julegran, julelys, julemat, julebakst og Hva sa du? Og julepresanger? Sa du det? Å, du, din vesle luring. Tror du det skal bli noen julepresanger, du, da? Du tror det, at julenissen kommer, så det kan bli en liten pakkesang. Det sa jeg da jeg var liten. Da ble det både presang og pakke, da, vet du. Pakkesang. Var ikke det fint? Ja, ja. Det er en stund å vente ennå, vet du. Ja. Vet du, voksne må gjøre stand for at det skal bli koselig til jul. Ja, så må alle barna vente. Ja, men du vet, jula har ikke begynt riktig ennå. Vet du når jula begynner på ordentlig? Ja, det er akkurat når alle juleklokkene, alle kirkeklokkene i hele landet vårt ringer jula inn. Akkurat da. Da begynner jula. Ja. Ja, jeg har så mye jeg skal stulle og stelle med, jeg også, ser du, så jeg må nesten gå inn. Ja, hvis du ikke har noe annet å gjøre, så kan du godt bli med inn til meg. Har du lyst til det? Ja, kom da vel. Kom, kom, kom. Ja, jeg skal... Det er mye koselig her. Jeg skal se hva... Jeg har valpen min borti her, da, ser du. Her har jeg... Her har jeg lille tassen, da, ser du. Se han. Jeg kan ha blitt fin. Jeg har fått sløyfe på seg han. Ser du det? Ser du det? Ja, det er så fint, ja. God jul! God jul! God jul! God jul! Pass, pass, pass! Jeg får legge den ned i kurven igjen, da, ser du sånn. Da kan man være her så lenge, du, så får jeg selv være sånn. Ja, du skjønner, jeg har holdt på hele dag, jeg. Helt fra tidlig på morgenen, så har jeg holdt på. Ja, jeg har pyntet juletreet mitt, har jeg også. Er ikke det blitt fint, da? Du husker jeg fikk det, fru Enneberg. Fint tre, hva? Se nå, stjerne, glitter, lys. Flagg. Ja, jeg har vært på byen tidlig i dag også. Gått rundt omkring med alle disse små diktene som jeg snakket om, vet du. Ja, det må jeg gått rundt og levert på dørene av dem. Det var så mange som ble så glad. Ja, de sa, neimen Jens Peter, så koselig. Takk skal du ha, tusen takk og god jul. God og gledelig jul, sa de alle sammen og smilte som soler. Det er så koselig. Ja, det var jo ikke noen store greier, men jeg har jo ikke råd til å kjøpe noe dyrt, men det gjør vel ikke noe? Neida. Du vet, jeg har sunget for deg før, dette. Jeg blir nok aldri millionær, men jeg er ikke fattig lell. For der hvor det finnes glede, er solskinn likevel. Ja, ja. Altså, så mange fine pakkesanger som jeg fikk i går. Har du sett på maken? Men jeg hadde jo ikke lov til å ta dem opp før nå på julekvelden. Nei. Husker du den fra tante Julle? Ops, ops, må ikke åpnes. Nei. Nei, men det går vel an å kjenne, kanskje. På en pakke i alle fall. Bare sånn klemme litt og lure. Nei, ikke sånn ordentlig klemme, men bare sånn nesten ikke klemme, liksom. Nei, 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 nei!
herre, deg da, jul! Ja, god dag, god dag! Og god jul! God jul til deg og Jens Petrus! God jul, jul, jul! Ja, takk, takk! God jul, jul, jul! God jul, jul, jul! Ja, du er en luring, du! Du må virkelig unnskylde meg at jeg kommer løpet inn sånn midt inn i de siste juleforberedelsene. Jeg er ferdig, jeg, så det er bare hyggelig. Du har ikke fått ballbilt, men det stelt meg noen ting enn deg. Du, jeg vet nok hvorfor du kommer. Å ja? Ja. Du kommer for å hente den der store julepakka di, du vel? Gjøkure til min Fridoline, ja. Ja. Gjøkure til din Fridoline, hva var det da? Du har vel ikke somla den bort, Jens Petrus? Somla bort? Jo, jeg... Nå ble du redd, da. Bare en julespøk. Liten julespøk. Jeg ble hit. Nei, ta det rolig, ta det rolig. Nei da, nytter ikke å somle bort den digre pakka. Den der presangen din, den sier jo koko, koko. Bare jeg går i loftstrappa her, den. Så det går ikke. Jeg skal hente den til deg. Ja, tusen takk skal du ha. Bare et litt øyeblikk, så skal jeg. Ja, skal vi se. Nå skal vi se. Til min gode venn Jens Petrus, fra hans gode venn, lastebileier Jul, Jul, god jul. Ja, det skal vi ha. Her kommer jeg! Ja. Ja, det er morsomt, ja, det der. Nå blir nok din kone Fridoline glad. Ja, tror du ikke det? Jo, det blir sikkert. Å, jeg gleder meg til å se maska hennes. Ha det godt da, Jens Petrus. I like måte for å ha en hyggelig julaften da. Takk skal du ha, og gledelig jul til deg også. Takk skal du ha. Og tusen takk for hjelpen. Og det var ingenting å takke for. God jul! God jul, jul, jul. God jul, jul. Koko, koko. Koko, koko. Hva? God jul, koko! Oh, er det deg? Ja. Deg som sier koko? Ja. Hørte du den? Ja. Ja. Det var så fint, så. Ja. Skal vi to begynne å kose oss snart nå? Ja, ja, det nærmer seg nå, vet du. Ja. Kanskje vi kunne gå og begynne litt, bitte grann på forskudd? Ja, kanskje det. Hva har du lyst på da? Jeg har masse fine julenøtter her. Nøtter? Jeg knekker en stor fin nøtt til deg. Jeg vet ikke, Jens Petrus, kanskje ikke akkurat nøtt. Ikke nøtter akkurat, hva vil du lyst på da? Nei, du vet at jeg liker jo aller best kruspersille. Ja, men skal du ha kruspersille på selveste julaften også da? Ja, julekrus. Skal du ha en julekrus? Ja. Ja, så får du få det da. Jeg har en bitte liten dusk til deg. Det er ikke så mye dessverre. Nei, men det får gå. Det er et helt tre nå. Kruspersillebusk. Ja, synes du den var passet? Det var vel en fin julepresang. Ser du, den har fått ordentlig julesleife på seg. Sånn, ja. Klarer du å ta imot denne? Jeg skal prøve. Opp med såla. Sånn, ja. Nå skal jeg se. Men nå må du bare gjemme den i skuffen din. Ja, skal jeg gjemme den. Du kan ikke spise hele den nå med en gang. Nei, jeg bare så vidt jeg greide å bære den. Ja, nå må du snurre en film. Ja. Og så ikke spise den. Nei, jeg tror ikke. Kan du risikere at vi får en grønn tøffel i stedet? Stol på tøffe tøffles. Snurr film.
Alle barn har rett til å vokse opp i fred og mellommenneskelig forståelse. Tusen takk for nå og god natt. Alle barn har rett til fred. Du, Jens Petrus? Ja? Du, tenk om det kunne bli ordentlig fred. Ja. Tenk om det kunne bli ordentlig fred, Tøflus. Ja. Tenk det. Om vi kunne få fred på jorden. Da ville det bli god jul. Ja. Nei, men Hans Petrus, det er jo bare én igjen, jo. Du, Hva snakker du? Det er bare én igjen. Det er bare, ja, i appelsinen vår så er det bare én igjen. Det er én eller ikke én. Ja, det er julaften, vet du. Ja. Ja. Og da skal vi jo ta ut. Den da, den siste. Der gikk den siste. Sånn, nå er det julaften. Ja. Og nå er den adventsappelsinen vår tom. Ja, helt tom. Ja, helt tom. Ja. Og alle skomakerhyllene mine i vinduet. Det er alle sammen tom. Ja. Nei. De står igjen, de, ja. De har glemt at det. Det er ingen som har hentet dem. Nei. Det er merkelig, det der, det er det. Ja. Jeg har liksom kjent det på meg hele tiden, at vi kom til å feire jula sammen. Vi. Nei, men, hvem er dette da, kanskje? Og vet du hva? Hva da? Vet du hva? Nei, hva vet jeg? Hva da? Hva vet jeg? Jeg har fått en liten... Det er helt sant, altså. Jørgen har fått en liten... Dere har fått en liten... En liten bror! Nei! Har du fått en bror? Nei, men så moro! Gratulerer, har du fått en bror på selveste... Har du fått en bror på selveste julaften, du? Han ble født tidlig i morges. Altså, du, gratulerer da. Gratulerer, takk. Gratulerer. Så moro, så moro. Ja, det var en fin presang å få det. Ja. God jul, Andersen. God jul. Nei, dette var ikke noe mening i. Skal jeg ha julegave fra dere da? Skal jeg få sånn pakkesang av dere? Ja. Ja, tusen takk. Kan jeg få lov å ta opp noe med det samme? Ja. Kan jeg det? Ja, for det skal egentlig ikke gjøres før etterpå når jeg har gått rundt juletreet og sånn, men kan jeg få lov å gjøre det nå mens dere er her? Det er liksom så mye morsommere. Det er så spennende. Oi, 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 oi. Og så fint som dere hadde pakket, altså. Dette er fra Jørgen, det da. Ja, fra Jørgen, ja. Hva er dette for noe fint, da? Neimen. Et fint skrin!
Ja, jeg laget det selv. Jeg tenkte du kunne ha alle de småspikerne som pleier å ligge rundt omkring på benken din oppi der. Alle småspikerne mine, ja, som ligger og flyter ut av hele her, ja. Ja, så du har lagt merke til det at det er litt rotete på benken min. Ja, men det var en fin julepresang, det. Tusen takk skal du ha. Ja, det var en fin greie. Ja, så kan jeg kanskje ta opp den Nastine med det samme også, da. Klemmer litt, vet du, jenter. Det kan ikke være kjelke. Sammenleggbart. Støtting. Nei. Nei. Grytekluter. Jeg har heklet meg selv på håndarbeidet. Har du det? Så slipper du å brenne deg sånn på fingrene bestandig. Ja, har du lagt merke til det? Jeg er så fælt å brenne meg. Jeg glemmer å bruke den. Så brenner jeg meg så fryktelig bestandig. Ja, det var fint. Nå skal jeg huske på å bruke den. Så god og tjukk og deilig. Tusen takk, Stine mor. Tusen takk, ja. Ja, da er det kanskje min tur til å være litt julenisse, da. Ja, ja, ja. Kan jeg da få lov å begynne med Jørgen, da, siden han er minst? Jeg har noe under benken min, skal vi se. Til Jørgen fra Jens Petrus. Tusen... Vær så god. Tusen takk, det hadde jeg ønsket meg hele vinter. Har du ønsket deg det? Så hyggelig da. Ja, jeg håper hun passer da. Du tar en sokk inni, for dem er kanskje litt store. Ja, så. Og så var det Stine-mor. Da skal hun få noe. Da tror jeg nesten du må bli med bort, ja, Stine. Bort på her sånn, så skal vi se hva Stine skal få, Jørgen. Kan jeg se. Nå kommer det noe rart, Stine. Til Stine fra Jens Peter. Er det helt sant? Ja. Mener du at... Ja. Å, tusen takk! Du ønsket deg jo en sånn en. Ja. Du kommer jo til å være snill og god mot den, du. Å, så fint! Ja, er den ikke nydelig da? Og så fikk du fine skjøyter, ja. Og så var det en liten ting til, Jørgen. Du, Jørgen. Kom her, skal du se. Disse her, de har blitt stående, ser du. De har stått her hele adventstida og ventet på at det skulle komme noen og hente dem, men de har vel ventet på at det skulle bli født en liten kar på julaften som hadde så bitte små bein og sånne små totteloter at han kunne komme ned i disse skoene. Ja, du skjønner. Kan du ikke gi de til broren din, da? Det må vel være en fin presang. Fra Jørgen og Jens Petrus. Å, tusen takk, Andersen. Du er den greiste skomakeren i hele byen. Syns du det? Ja, vi har jo bare meg, så det er ikke så rart det, da. Ja. Takk skal du ha. Ja, altså, du satt ned valpen der, ja, i kurven. Ja, du, nå skal du... Kan ikke dere kle av dere, holdt jeg på å si? Kan ikke du legge skjeltene dine der, så for nå skal jeg tenke at jeg skulle lese en liten ting for dere? Ja. Kan dere komme bort her til bordet når dere har fått hengt opp jakka og... Kom på dere, så skal jeg tenne på lysene. Nå skal vi se. Oppsa. Sånn. Sånn. Nå blir det pent. Så blir det litt jul i stua. Hei, sånn. Nå blåste jeg ut den siste. Sånn. Du blåste ut den sånn. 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 Ja, nå kan du ta sånn og rope på deg. Pip, sånn. Ja, skal vi sette oss pent ned? Jeg vet ikke om kanskje du setter deg der, Jørgen, og så Stine der. Så tenkte jeg det at jeg skulle lese for dere noe som har hendt for lenge, lenge, lenge siden. Ja, det er så lenge at det er nesten snart 2000 år siden. Og det hendte i en liten by som hette Betlehem. Ja. Skal jeg se, skal jeg lukke opp denne boka. Og det skjedde i de dager at det utgikk et bud fra keiser Augustus at all verden skulle innskrives i manntall.
Dette var den første innskriving i den tid Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle gikk for å la seg innskrive, hver til sin by. Men også Josef dro opp fra Galilea, fra byen Nazaret til Judea, til Davids stad, som heter Betlehem. Fordi han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovede, som var fruktsommelig. Men det skjedde mens de var der. Da kom tiden da hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den førstefødte, og svøpte ham og la ham i en krybbe, fordi det ikke var rom for dem i herberget. Og det var noen hyrder der på stedet som var ute på marken og holdt nattevakt over sin jord. Og se, en Herrens engel sto for dem, og Herrens herlighet lyste om dem, og de ble meget forferdet. Og engelen sa til dem: Forferdes ikke, for se, jeg forkynner eder en stor glede som skal vederfares alt folket. Eder er i dag en frelser født, som er Kristus, Herren, i Davids stad. Og dette skal I ha til tegn. I skal finne et barn, svøpt, liggende i en krybbe. Og straks var det hos engelen en himmelsk hærskare, som lovet Gud og sa: Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden i mennesker hans velbehag. Et barn er født i Betlehem, i Betlehem, til gleder seg Jerusalem. Halleluja, halleluja. Lov, takk og pris i evighet, i evighet. Den hellige trefoldighet. Halleluja, halleluja.
Så ble det jul i Skomakergata. I år også. Gledelig jul til alle, alle sammen. Både til store og til små.